Hallo! Schäder! Ich muss jetzt gelacken sein. Wenn jetzt. Dann wurde. Only cow man står det. Bare lukker jeg døren. Har man så mye klær som var der nå? Sånn. Hei og velkommen. I dag så skal vi spille litt sånn Minecraft. Jeg vet ikke om det er lyden er veldig lav. Men vi skal spille på gomme. Ok. Men vi skulle spille Bed Wars. Eller jeg skal... Ikke... Åh, for å se så mye feil der. Jeg skal spille Bed Wars. Ja, jeg skal også spille Shoppen. Ja, den var vi på i forrige runde. Tror jeg. Ja, Shop. Altså, mappet er Shop. Jeg øver det ikke vant. Nei, jeg er alltid så dårlig på den. Ok. Jeg lurer veldig på hvem jeg er på teamet. Er det her Skywars? Eller hva er det her? Det er Skywars, det. Ja, men da får det bli litt grann Skywars. Jeg visste ikke at det var Skywars en gang, altså. Ja, ja. Ting skjer. Og vi bare prøver å overleve den runden. Jeg har vel på meg, ja. Ok, jeg vet egentlig ikke hvor jeg skal, men vi kan jo begynne å bygge over. Ja, vi kan vel det. Skal vi bygge over til midten en gang? Eller skal vi bygge over til en annen base? Jeg tar og bygger til midten vi. Oi, der er det folk. Da bygger vi til... Oi, nå lagget det. Da bygger vi til denne basen. Nei! Ok, nå legger det veldig. Jeg lurer på hvorfor det skal legge så mye. Jeg skulle spille Bed Wars. Ikke Sky Wars. Og jeg kan ikke respawn heller, vet du. Kan... Jeg gjør sånn, ja. Skal vi spille Bed Wars? Jo, ikke Sky Wars. Bed Wars. Sånn, ja. Greit da. Hva er det som vil komme? Hva er det som vil komme? Sånn.
den. Jag tar grön team. Ska jag vart på. My favorite team is green. My favorite team is... Nej! Arja. Jag rakt inte se vad som är där. Och där är spawnade bricks, där är bricks, där är bricks, där är bricks. Yeah. Bricks, bricks. Why is we to go? I do have a game from someone. Var är shoppen vår då? Är någon helt uppe där? Ja, det är sängen. Var fan är shoppen då? Eller inte fan, men var är shoppen? Är shoppen helt här uppe eller? Ingen vet att det spawnar guld här uppe. Oh my god. Please no. Don't go up. I have the one gold. I have gold. Okej, så de vet inte då, tydligvis. Let me go. Oh my god, jag blev rädd. Jag blev så sjukt rädd. Åh, jag blev så rädd. Where is the shop? Var är shoppen? Fortell mig var den är. Var så snäll. Jag betalar dere. Okej, så han där. Han har bricks. Så nu ska jag... Åh, ja, där. Att jag inte ser shoppen. Okej. Bam. Bam, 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 bam. Jag måste checka nu. Vad är det? Oh, jag tror vi nu ska... Jag tippar det håller och så... Vad är det? Bang, bang. Hä? Vad? Vårt team ödelagt? Sär? Tuller du? Jävla dritt! Vem är jag med? Har jag inte med någon? Seriöst? Sär? Hmm.
Vad? Jeg har ikke noe å si, det er ingen som gidder å komme over til meg. Det er det ingen som gidder, så jeg gidder ikke å stresse en skitt. Det er ganske konsentrerende. Når man ikke er en smart gutt. Jeg har så lyst på det, så er det der. Skal vi bare ta den, og så gjør vi sånn. Vi tar og gjør det, vi. Så må vi ha litt armor. Der, der og der. Ok, da er vi egentlig ganske gear up. Dette er ikke mitt, ikke sant? Dette er ikke min, ikke sant? Please, ikke min. Nei, jeg har min fortsatt her. God og saftig hjemme. Sånn at ingen kommer seg inn. Sånn, bang. Og så bang. Bang, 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 bang. Bang, bang. Sånn, nå kommer ingen seg inn. Og ingen seg ut. Selv om det ikke skal være inne. Men ute kan det være. Er det ingen som skal prøve å komme seg over til meg? Nå? Jeg bare gjør det selv nå. Bygger meg over til en annen base. Oi. Orange, black og pink er ute. Nei! What the fuck? Var det en... Det lagget! Det lagget! Er det egentlig noen der? The bed of the team. Nå skal jeg bare gjøre meg rar. Nesten. Prøver de å komme seg over til meg? De prøver å komme seg over til meg! Vekk fra min eiendom! Vekk fra min eiendom! Jævla K-U-K-K. Du er så dum! Flytt deg fra min eiendom, ass. Jævvel! Jævvel! Bang!
jeg kommer til å dø nå. Jeg kommer så sykt til å dø nå. Ja, han, jeg kommer til å dø. Jeg kommer til å dø. Nei! Drep han! Drep han, drep han, drep han, drep han. Åh, oh, ja! Jeg skal drepe deg så hardt! Åh, åh, åh! Dø, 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 dø! Hva skjedde? Bam, bam! Bam, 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 bam! Ah! Jeg vil ikke at han skal få et kill! Faen, altså! Jævla! Peak! Jeg hadde dødd uansett. GG. Jeg må støtte han røde. Selvfølgelig. Det er noe som kjemper ut for å joine han der. Vær så snill, join det røde. Root red. Root red. Red is the best. Root red. Ja, det er red! Du går først. Eller skal du ikke ta parkouren? Into a pair of that. Ok, da har vi noen folk her, altså. Så fire er vi til sammen. Her har vi da en gullspawner, ikke sant? Her er gull og sølv her. Og så har vi litt bricks her, og ikke noe mer bricks. Så er ikke noe mer bricks. Wow! Into paradise. Oh yeah! Fikk en gull! A small, tiny peck. Nei! Vi må lage en mer effektiv traff her. Det må vi virkelig. Into paradise. Åh, tre gull. Hvor mye får jeg råd til av det egentlig, ja? Tre gull. Jeg må bare også... Hva koster pil? Hva koster pil? Hva koster pil? En gull, ok. Au! Au! Han hadde sverd! Han har sverd! Drep han! Drep han! Drep han! Drep... Oi! Drep han! Drep han! Han har sverd! Han har sverd! Han har sverd! Drep han! Drep han! Løp! Opp her!
vet att du hade en bra gear så jag fick det ut. Jag var den sista igen på det laget. Sär. Katman. Kom igen då, kom ut. Och det lägger sig med. Mm. Oj. Vad hoppar det ut? Och vad hoppar det egentligen ut? Jag hade tre blocker. Sex blocker. Det kan hoppa över nå. Nej. Jag bygger oss närmare och safe. Sånn. Hvis du slipper deg bare ned, så dør du. Da vet du det. Han legger en pickaxe. Åh, det var en pickaxe der. Yeah. Det var flaks på meg. Jeg må ha litt blokker. Da får jeg den. Ser jeg den. Kan noen si meg hvilken som er skift? Jeg trenger hjelpen deres. Da har jeg trykket 64 ganger. Ja, der døde jo han da. Selvfølgelig. Der var det en rød som døde. Der var det en blå som døde. Nei! Bam, bam! Bam, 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 bam. Jeg håper jeg nokka han ut. Nei, der kommer han! Der kommer han, der kommer han! Kom igjen! Du tar den! Du tar den, du tar den! Du tar den, kom an! Jeg tror på deg! Jeg tror på deg! Jeg tror på deg! Jeg tror på deg! Hvor ble jeg shoppen vår, da? Har noen drept? Nei, det er ikke. En, to, tre. Sånn. Bam, bam. Nei!
Bam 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 bam. Vekk av de. Vekk. Hva er det for da? Ingenting. Der. Samme tøy. Og sånn. Tok på meg de skoene, og så... Bam, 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 bam. Hvor har jeg den da? Vet ikke, det bare ble sånn lagget seg. Ok. Rar. Oi, se på dem da. De har virkelig bygd. De har offret seg for å bygge. Det er gull som må ha gull. Gull som må ha gull. Gull som må ha gull. Come on, det er gull. Det er gull som må ha gull. Bang, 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 bang. Det er gull som må ha gull. Det er gull som må ha gull. Oi, der død. Han falt ut. Nei, det var to gule som kjempet mot en blå. Og de klarte det. Bare fordi det var to. Får jeg? Nei, jeg trenger en, ok. Jeg trenger en til. Ja, du tok det akkurat, ja. Får jeg? Oi, da rapet jeg. Men da bare kjører vi på. Prøv å få oss i hvert fall en gull til. Oi, der ligger det masse gull. Den skal jeg ta, den skal jeg ta. Der ligger det masse gull. Fem gull! Vi er gullmesterne fordi vi er gull. Da er vi gullmesterne. Åh, håper ikke bare de kommer. Håper så sykt ikke at de kommer. Bam. Det er sju gull. Jeg hører at de driver og bygger. Au! Au! Nei! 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 Dette er min siste runde på avsiden. Så når senga må bli tatt der og jeg dør, hvis ikke jeg vinner, så er vi helt ute. Da spiller ikke jeg mer, altså. Og jeg dør, og så dør. Den skal vi ikke sette der. Skal vi sette der? Nei. Skal vi sette... Der. Sånn da. Da ble det fint. Prøver dere å sette opp hindre? Dette er et hinder. Sånn ser et hinder ut, ok? Og den her, hva er det dere gjør, liksom? Bang! Sånn, nå har dere et hinder. Fordi det er så jævlig dårlig til å lage hinder, og det gjør meg illsint. Jeg må bare si sånn her, ja, jeg har ikke noe gull! Å nei, jeg får aldri tak... Jeg kommer aldri til å få tak i noe gull. Alle er i livet. Så kjedelig. Så
Skjer at alle er i livet? Jeg får ikke skutt. Hva da? Denne mine oven, tror du at du vet briller, vet du briller du vet. Jeg er infinity på den, så jeg bryr meg ikke. Dretten. Så vi har tatt en bed da. Det var ikke meg, det var Barflex. Det er fortsatt bra. Og jeg heter faktisk Mino nå. Og det får jeg til fordi jeg røker du. Ja, men så røker du. Vet du noe Mino, tror du at du er? Jeg vet, jeg blir løpig. Sånn. Jeg har sittet masse piler til han. Er det bare en sånn på kraften? Jeg vet ikke. Bam. Jeg må ha det beste greia. Jeg må ha det. Bare ha det. Hva er det med de luftballongene der egentlig? Spanner det gull der også, sånn at vi ikke trenger å gå i midten? Gjør det det? Gjør det det! Det visste ikke jeg! Jeg holder på hva jeg er arrow. Yo! Der så holder jeg bue. Men det er så teit! Så teit! Det er ikke for å skyte i pilen min. Jeg får ikke skyte i pilen. Så sykt teit. Og det får jeg til med dere. Og jeg er sulten. Jeg er sykt sulten. Jeg vil skru av det lyset der. Bang. Magic. Hva er det du gjør? Ødela du?
Skal jeg ikke gå først? Lasses. Lasses. Yes. Yes. T. Yes. Yes. I'm wired in a slow flex. Hvordan så? Jeg tenker hva, ja. Has ein, ein, ein gold. Ne, sorry. Sorry. I was a finger in the first line. Hey. We were higher than so brass. Ocean. And we were higher than so brass. I do it all again. Oh. Tick-tock, in the finish line. Six of them. Jeg hadde akkurat. Yeah. We were hiding it so far. Hiding it so last. Last one, please. Last. Det så tight. Hva det som egentlig oppe på taket her? Eller? Nei! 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 Jeg fikk det. Se hva jeg bare skal. Jeg skal gå rett inn for å ødelegge din lus. Er det vår? Når vi er gul. Gul har overlevet lenge, ass. Nå er det bare oss mot... Nei, ja, nå er det bare oss mot blå. Hvor er blå? Er det på... Er det der? Er blå der? Ja, det er vel det. Nei, det er grønn. Det er da blå over på den andre siden, da. Nei! Løp! Jeg ble så sykt irritert, altså. Ok, blir ikke jeg død nå? Hei, hva er det som skjer? Ok. Rart. Bort. What? Nei. What the fuck? Greit. Ok, jeg bare disconnectet denne. Oi, hva var det jeg trykket på nå da? Men, da går vi inn igjen, og så må jeg bare si noe til dere.
med ta screenshot. I hvert fall, tusen takk for at dere står på. Ja, husk å legge en like, subscribe og alt mulig rart. Og så ses vi en annen episode. What? Wow! What? Ok. Åh, jeg fløy ut. Jeg fløy ut. I hvert fall, tusen takk for at du så på. Legg en like, subscribe og alt som er mulig å gjøre. Ok. Ha det bra.